Kaizers Orkestra har startet sitt siste turnéår. De er innom det nye konserthuset i Stavanger, før turen går videre til kontinentet. Jeg er fra Bryne. I Huga 50, for de var, heter Gno. Det er kjekt at de er fra Bryne. Jeg liker jo godt Hjerteknuser og Tusen dropper regn, synes jo jeg er bra da. Åh, jeg er sånn old rock Kaiser som 170. Jeg er veldig spent på når de spiller i lag med Stavanger Symfoniorkester da. Jeg tror det blir veldig bra. Ja. Min forventning er at det skal være litt annerledes. Spise mat. Når vi er blitt invitert på en av de, skulle være en av de fine restaurantene i Praha. Mauri Borafod, det er en norsk eier, som har, så de har invitert oss her til å spise god mat før show. Vi har spilt her en gang før, så det er en veldig vakker, fin by, men det er jo ikke et land som vi har satt seg i. Stort sett så kommer det tyskere i Tyskland og hollendere i Holland og sånt, med en liten prosent nordmenn hver dag. Men i dag er det spesielt, for det er norske studenter det er for, så det er sikkert 90% norske studenter, og noen tjekker og får med håpet. Jeg tror det handler om energi. Det er kjent for å være et energisk band som har noe annet enn veldig mange andre band. Så jeg tror ryktene går om det, at du må bare se at dette er en spesiell ting som er uavhengig av språket. Så det oppdager vi med på første turné, at wow, det funker i dette landet, og det funker i det landet. Og da fikk vi tro på at da funker det overalt. Det handler ikke om språket, det handler om musikken og energien i det, og showet som er leveret. Gnome har i 2001 blitt til Kaizers, og i september gir de ut sitt første album, Ompa til du dør. Det tar publikum og kritikere med storm. Jeg husker, den morgenen der, meg og Nore, når vi våknet. Vi var i Oslo den vegen der. Bytte ikke broren min i Sofienbergate på Løkke der. Våknet opp, og så hadde fått diverse sms'er og sånt. Måtte ut og kjøpe aviser. Bare til du dør, terningkast 6. Det var jo helt, helt vanvittig å få, det fra Rikspressen. Og det stod så mye fine ting der, at den, det var både godt for selvtilliten, det var en anerkjennelse, og det var enormt motiverende.
Og det var rett og slett en ordentlig lykkedag. Det var VG som ga Sexans største avis, som jeg da synes var helt fantastisk. En ting å få Plato anmeldt i Norges største avis, men å få en soneklar sekser. Og, altså, det er jo en kjempekick. Det er jo noen rus å bli liksom... få aksept, da. Jeg var veldig overrasket, men ja, jeg var glad for det. Men jeg var ikke sånn der... Williams ikke tok det så inn på meg som kanskje mange av de andre i bandet. Det var veldig kjekt, men ikke, jeg tror de andre synes, noen av de andre synes det var enda kjekkere, for å si sånn. På en måte føles det helt riktig bare, at det føles som det er, åja, de forstod det, ja. Men det er jo bra, good for them. Veldig kjekt å bli forstått kunstner, hvis det er en for misforstått. Jeg bare husker at det var en utrolig seier. Jeg sånn, husker den gleden enormt enda, så bare alle var sånn enderlig glad og fornøyd og oppe. Så den dagen var en ordentlig sånn, du vil huske resten av livet, av ren fryd. Og vi hadde ambisjonen om, altså vi trykte opp 3000 eksemplar av Ompertudør sammen med selskapet vårt den gangen, som vi hadde tro på at i løpet av ett år skulle vi selge det. For så bra synes vi det var. Men det solgte jo det på en vek eller to. Det var tomt om vi ikke fikk nye plater fort nok. Der røyk sjansen på å selge liksom 10 000. Samtidig husker jeg at vi snakket om at det kunne slå heldig ut, for det kunne skape et sug og en etterspørsel, og det var jo en plate alle plutselig skulle ha. Dødsbra plater med et dødsbra album som bare ble utsatt med en gang, og nå finnes den ikke mer. Det var det som var stemningen i en måned. Da var vi ganske forbannet, ja. Det var ikke bare en dumme ting at det ble utsolgt. For det er folk som gikk i butikken og skulle kjøpe plater, og vet ikke hvor mange plater vi trykte opp. De hørte bare det var utsolgt. Remo Reda fra plateselskapet ringte og sa at Terje, gratulerer. Dere har solgt 10 000 album. Det er noe jeg husker faktisk best fra det første året, for det var en sånn milepæl. Selv at 10 000 album, det var jo helt sinnssykt. Jeg er på grense til stolt av å ha et debutalbum som det føles så rent og ærligt. Vårt debutalbum definerte oss jo 100%. Den dag i dag kan du høre på Ompertudør-plater og bare konkludere med at det er ikke kommersiell musikk. Dette er ikke musikk som radioen spiller. Det ligner ikke på så mye annet. Det gjorde ikke det når det kom. Og 12-13 år etterpå, så ligner det fortsatt ikke på så veldig mye annet. Og det er ganske kult å gjøre det på debutalbum. Det finns en trapp som går ner till en källar. Den är så trang att du må gå stige längs. Och på väggen hänger tjockt med bilder av folk som har gått ner men som ingen ser igen. Hva du gjør her? Nei, jeg går på lærerhøyskolen i Oslo. Så jeg skulka praksis i dag for å komme ned på konsertet siden. Jeg er jo lærerutdanning. Så skulker jeg jo praksis for å gå og spille inn på dette. Så det gjelder med å ha prioritering i årene. Ja, jeg synes det var riktig prioritering. Jeg ville avslutte med en sjekketurné som er bare å sjekke byer, bare å sjekke venues, sånn som det her. Så har det vært godt opp på dette. Ja, og så har det vært litt sånn innstilling fra siste runde her og sånt noe. At vi skal dra i land hver dag. Hver dag skal være så bra som man overhovedet kan være. Sånn at det var et poeng å reise så langt for å spille konserten. Og det har vært, vi har klart det så langt. God trening å gjøre turné. Altså i Norge spiller vi jo bare helgene, det blir ikke turné. Sånn skikkelig. Her er du ute i 2,5 veker, spiller ikke hver dag. En fridag, spiller videre. Da blir du bedre, det er en veldig god trening. Det er ganske hardt. Du skal jobbe med, det er ikke for alle.
Vi har hatt mange venner med opp gjennom årene som blir med 2-3 dager kanskje. Noen kompiser eller noen venninne eller noen kjæreste og kone som er med. Et par dager. Et par dager, bare for å se. De aller fleste av dem sier at jeg er glad at dere gjør dette og ikke med, for det her livet der er det ikke gitt. For det er litt sånn rastløst. Du vet ikke hvor du er. Du kjenner ingen, og du skal bare bygge deg opp, og du skal bygge deg ned, og du skal, ja. Litt mye folk rundt deg hele veien, som kan bli slitsomt i lengden, og det kjenner en jo en slitasje av og til, men så det er ikke alle synes det er like stas. Men vi må jo være rett folk da, på rett plass, for vi har jo klart å turnere i 12 år sammen, så vi har jo funnet et liv der som er kult da. Nei, men vi er jo annerledes. Det er jo det ene ordet som dekker alt. Alt med Kaizers Orchestra er annerledes enn de andre bandene som du kan gå og sjekke ut. Og det samme gjelder jo, det vet vi jo at det er fakta i Norge, for vi måtte bor og alle vet at det er ingen andre sånn som oss. Men så kan vi hilse og si at de har ingen sånn som oss i Danmark heller. Heller ikke i Tjekkia, og heller ikke i Tyskland, og heller ikke i London, og heller ikke i New York. De har ikke tilsvarende konsept. Og i Europa så blir vi jo ekstremt eksotiske, for det at her er de hverken vant til musikken eller språket. Det er vel ganske stort. Jeg tror det var bare et par ledige billetter igjen for et par timer siden. Jeg tror også deres musikkstil kanskje passer bra, ganske bra, fordi det er litt sånn tomt og inspirert. Vi tjente jo litt penger i første runden, så da fikk vi kjenne litt på det å leve av å spille i band. Enormt kult. Mens vi kom raskt ned på jord igjen, på runde nummer 2. Ja, i den perioden Evipin ble lagt, så husker jeg at vi var litt opptatt av at vi måtte tone ned oljefader, blant annet. Vi var veldig redd for at det der oljefader skulle ta for mer oppmerksomhet, og at den skulle bli en parodi på seg selv. Det tenkte vi allerede når andre plater skulle lages. Skyld din hammer! Skyld din hammer! Da gjemte vi oljefader de første låtene, bare for å liksom få fokuset litt vekk fra det. Kollegaer og liksom folk som hadde litt sånn peiling, som mente at vi hadde bare ett gir. Det hadde vi brukt opp nå, så da var det ferdig. Det bandet der ser du aldri igjen. Så Jan Ove ble litt sånn, han ble litt tent av sånne type utfordringer. Og reaksjonen vår var å lage Evy Pint, som er mye mørkere. Den er fin, den. Jeg er redd, mitt hjerte er for svagt, jeg er for svagt. Jeg er Evy Pint. Jeg er Evy Pint. Og jeg er alt som er mitt i en skrin. Når vi turnerte med Evy Pint, da var vi la opp et vanvittig løp, for det hadde jo gått så bra hele Ompa til du dør. Turnéen, vi gjorde 150 konserter under et år. Men det var ikke så lett. Vi likte også å spille store konserter, det ble jo større og større i løpet av første året. Vi var 30.000 i minus på, jeg tror det var fullt hus. Og det var jo ikke på grunn av at det var så lite folk, det var på grunn av en overdimensjonert produksjon. Hvis man bare tar dag for dag, jeg ville bare holdt den siste gang hos min far. Jeg hadde jobbet litt mye med Ompa til du dør, man spilte 150 konserter. Så hadde vi en måned fri, og så var vi rett i studio. Det var jo et rush, og det hele der greiene med å komme opp og bli sånn der med band og få suksess. Det var jo et kick. Og så var det litt sånn nedtur da, så etterpå, så måtte jeg fikk oss noen smeller på kjeften der, noen av oss. Så det var litt sånn pinefullt, hele greia.
Og turnéen etterpå var heller ikke, det veldig sånn, det utrolig mange leksjoner av hvordan du ikke skal gjøre det. I Kaiser så begynner sangene sånn. Og det er på døra også. Har ei pipa, du tror alle vil følge, men jeg følger ikke den pipa om det smelt. Vi spiller poker med revolver, har ingen respekt for Fredrik Meltzer. Nå skal du danse til pipa vår, til du blør. Du skal danse oppa til du, skal danse oppa til du dør. Flest mulig sånn toner på, som er skjeve på siden av den da, sånn det minste sekund, er det det heter? Og så brukte vi alltid, vi kaller sirena-akkorden. Det den. Den liker vi, den med i annen sang. Samme her. Nå det bare sånn. Hva skal han si nå? Sant? For du hører at det mye mer interessant det enn sånn der, denne introen. Hva skal jeg si der liksom? Jeg vet ikke, så sånne sanger lager jeg ikke. Jeg er alltid klar. Og hvis du ikke er det, så gjør jo ikke det noen forskjell. Du har bare med å prestere uansett. If you get fucking nervous, don't do it. Ok. Dette er jo akkurat som i gamle dager, dette. Faen, altså. Det er kjekt. Ei, vi tar en sang for gamle dager. Kontroll for kontinentet. Så er det mest egentlig motsatt. Det er sånn at vi må prøve å bli nervøs og finne på en grunn til å være med liksom gire oss opp. For det er egentlig litt sånn der. Vi kan det så godt at vi det andre er andre enn oss gaver. Den tanken tok som regel opp i løpet av den sangen, det er ikke noe jeg har bestemt meg for. Det er litt sånn in the heat of the moment, hvis det passer seg sånn. Hvis jeg synes at vi har, hvis det er den type konsert, hvis det er det type publikum, hvis det er passelig avstand frem til gjæret. Det er veldig vanskelig å spille når jeg ligger på ryggen. Jeg henger meg ikke opp i det, i alle fluene som kommer da. Jeg tenker at det at en tar den turen der, det kompenserer for en litt kjip kontroll på kontinentet solo. Mm.
Kaisers har mange fans på kontinentet også. Og noen tar seg bry med å lære seg norsk for å finne ut hva det synges om. Well, I'm studying Norwegian language, so now I like try a little bit to understand. They are so original. Like, I think there's any band in the world singing this original music like them. Mr. Taya Kumaster Kaiser on guitar! Everybody, give him a hand! Det var det samme for meg i begynnelsen. Jeg snakket jo ikke et ord norsk da jeg begynte å høre på Kaisers, men jeg ville vite hva tekstet dreier seg om, og så hørte man på sangene hele tiden, og til slutt så, ja, kunne man norsk. Og jeg tror at det er ganske mange som har lært seg norsk gjennom bare å høre på Kaisers. Omtrent rett etter siste låt begynner Nerig. Konserten var vellykka. Nei, dette er maksimalt. Maksimal venue for, og maksimal stemning. Sånn. Du får liksom med deg alle. Og det er tett nok, og det er stort nok til at det blir massive, men intimt og tett. Så det er dette vi gjør det for. Det er da vi skjønner hvorfor vi sitter på den jævla bussen i 14 timer. Få timer etterpå går bussen til en ny by. Sånn er turnélivet.